101 Dalmatinervei. Og for et hunderitt, det er så mye kjærlighet. Her koser Balder seg i 101 dalmatinervei. En stor munter gjeng her i Camden Town. Det er bare å ule i vei. Wow, wow, wow. Og masse med kos, masse med gøy. Bare kom inn, da gnager vi tøy. Bjeffer du med, skal du få se. Dalmatinervei. Dalmatinerveien 101. Hvor fett var ikke det? Få mer moro og flere eventyr på Disney Channel.